Ja, da vi kommet til august, snart september, og vi skal ut og lyse etter krabbe. Det noe jeg husker veldig godt vi gjorde når vi var ung, at vi gikk ut i båt med lommelykt for å lyse etter krabbe. Men jeg kan bare tenke meg at nå når vi kommer under vannoverflaten med lett fridykkerutstyr og noen håndholdte lykter, så tror jeg fangsten kan bli riktig så god. Klokken vel 10, slutten på august, ja. Det akkurat blitt mørkt, og det går mot Florsjø. Og når du flør da, så vil krabben nå krabbe oppover langs bergene, opp for å spise på rullen. Da, når vi skal ut og plukke etter krabbe, så det veldig greit å ha begge hendene fri. Så du kan ha både utligning og håndtere fangstnett og krabbe med begge hendene. Da har vi med noen sånne hendige lykter, så du bare trer rett inn på hånden. Da har du hendene helt fri både til utligning og sankekrabbe, og du tar i lett av og på her bak. Så det blir gull. Dagens fangst. Det var veldig, veldig gøy. Se på alt som rørte seg i mørket, og krabbene de gikk helt i vannskorpen. Det var bare å plukke når de kom. Så var det veldig interessant å se hvordan de store krabbene, de stod der og var loddrette, eller stuprette berg nedover i dypet. Mens der det var mer skråning eller okkupert, der var det mye, veldig mye små flaskekrabber. Så var det mye torsk og rødspette og strandkrabber overalt da, så det var litt av en opplevelse. Absolutt noe å anbefale. Nå er det hjemme å koke krabbe.